Skål! Velkommen til oss på nyttårsaften. Velkommen på nyårsaften. Vi har et skønt show til jer. Til låt kameran gå. Ja, ja. Hit med video. La kameran gå. Mm. Ja, og vi har masse gjester. Yes. Ja, vi har... Hvem har vi? Vi har Knut Bjørnsen. Ja, vi har Sunnøve Sø. Og vi har Gert Fylking. Blandt andet. Og vi har en masse hemmelige gjester også. Ja. Så skal vi ikke ses? Jo, det gjør vi. Velkommen. Hurra! Skål!